Carita, nå er legemiddelmeldingen ferdigbehandla i Stortinget. Hva er du mest fornøyd med? Det er at en allerede svært god melding har blitt enda bedre etter behandlinga i Stortinget. Og det er svært gledelig at det er en samla komité som står bak alle hovedtrekkene på en ny legemiddelpolitikk. Skal jeg trekke fram én spesiell ting som kommer til å være viktig, det er at vi nå har fått til en sterk kobling mellom helsepolitikk og næringspolitikk. Så Dette vil ha stor betydning både for at vi kan skape mer vekst og arbeidsplasser i Norge. Og bygge ei helsenæring. I tillegg til det, så vil det jo ha stor betydning for pasientene våre. Mm.